Heroin kan redde mange liv, mener helseminister Jonas Gahr Støre. Dette kontroversielle utspillet gleder Foreningen for en human narkotikapolitikk, som arbeider for å endre rusvanene til sprøytenarkomane i hovedstaden. I et parkeringshus i Oslo sentrum treffer vi David. Han er en av Norges 10 000 sprøytenarkomane. Jeg skjønner at jeg er litt syk, så... Jeg har noe som heter vener her. Så mistet jeg armen min for mange år siden på en politibysje. Den beit meg. Det finnes ingen som er i nærheten av å leve så farlig og så utstøtt som de som daglig bruker heroin. Man skal ikke sette skudd her. Det er familier her, det går barn her som blir redde. Så du får bare pakke sammen og gå ut herfra. Ute på gata har en rusmisbruker kollapset på fortauet. Politiet blir tilkalt. Men mannen trenger medisinsk hjelp. Norske politikere og norsk politi har i over 40 år kjempet mot narkotika. Og tapt. I 2011 døde nesten 300 mennesker av overdose i Norge. David er på plass på Plata, landets største markedsplass for narkotika. Her vanker også Arild Knudsen. Trives du i rampelyset, eller David? Jeg trives ikke i rampelyset. Jeg er bare en ting. Jeg er på at du skal vinne saken din. Arild Knudsen er leder i Foreningen for en human narkotikapolitikk. Han anbefaler at David dropper sprøytene og heller røyker heroin. Noe som reduserer faren for å dø av overdose. Det er godt. Han befaller ikke barna, han befaller ikke ungdommene. Det er ikke bra. Man har sett det at med et tolerant perspektiv og med helsefaglig tilnærming, så avmystifiseres heroinbruken slik at det ikke blir noe spennende lenger. Og derfor har vi sett at der hvor dette har lyktes, så har rekrutteringen til heroin gått ned. Han er veldig bra, ja. Helseministerens forslag om å tillate røyking av heroin er omstridd, men Jonas Gahr Støre presiserer at det ikke er snakk om å legalisere stoffet. Mitt forslag er å avkriminalisere røyking av den heroinen på sprøyterommene i kontrollerte former. Hvis heroinen blir røkt og ikke satt med skudd, så er det redusert fare for overdose, og det er også redusert fare for smitte. Jeg blir frustrert over at Arbeiderpartiet igjen slenger ut et sånt eksperiment i stedet for å gjør noe med det som vi faktisk vet betyr noe, nemlig å gi de som er rusavhengige et godt behandlingstilbud.